Hej, er det Klamklak? Og nu det nok så lenge siden jeg kører videoene. Men til tog at dette prosjekt som gjør nå, det det største prosjektet nærmere. Og dette har vi så tankt i nok sånne hva det Her det så. Og det at jeg mer lærer til hvordan du hikker inn i salene til øren. Vi skal hikke inn i egnen til vilderlige personer. Ta du rukt i en løte. Sier du det som du atler få handla gjøre. Du sarst inn salene til henne. Og fjær hans sal til å gjøre det som du atler at han skal gjøre. Så da du hukt i egnet til henne løte og har sagt at han skal gjøre, trusker du her. Og så gjerne gjør personen til at du ber han om. Her kunne du søke døme. Jeg prøver det, og det rikker. Hei, du! Ja, jeg? Nå, ikke du. Ja, du sier du. Ja, oi, det du kanskje du. Nå, jeg vet hva. Ja, hva rikker altså? Du sier du. Ja, jeg må ikke vite til, jeg må ikke vite til. Oh my god, du bukte. Forresten, ja. Yay, måtte vi med? Ja, jeg måtte vi til. Yes! Du hadde tunnet være vi når kan liksom ikke gjøre. Kvoi? Du sier det. Ok. Ja, du skal bare hitje bort inn i egen hjemme. Nu har vi det. Renne og stea. Du akkurat blir med verger. Ja, men renn bare stea. Nu! Okay. Og vi har sånn, kan sitte inn i salen og ikke følge, og be at de gjøre det som du vil det skal du gjøre. Kjøp etter ting nu. 235.495 kroner 55. Vil ta ikke 235. Renne og stea! Om 8 år, for det har 2 imiske hjul. Den første, og den neste. Vet du, jeg ser vel at jeg gjør det ikke gingers. Gingers have souls.